Hei og velkommen til en ny episode av iform.no bodybuilding og fitness podcast. Jeg er Andreas Adolfsson, og før vi kjører i gang i dag så har jeg lyst til å fortelle en glad nyhet, og det er at Proteinfabrikken går inn som sponsor av podcasten, hvilket gir meg muligheten til å gi ut kosttilskudd til våre lyttere og seere. Og dette er noe som kommer til å skje i hver episode fremover. Forhåpentligvis så er vi i gang allerede neste uke. Men i hvert fall så se til at du følger oss på Spotify, så du blir varslet når det kommer nye episoder. Følg oss også på Instagram og Facebook, for det er mulig at vi kommer til å kjøre noen stunts der også. Og da er det i form, på Instagram er det iform_no, Facebook iform.no, YouTube er det iform_no live, og besøk selvfølgelig websiden vår iform.no. Dagens gjest er Stian Solgård, som konkurrerer i Classic Bodybuilding. Han vant blant annet Oslo Grand Prix i fjor, og han tok overallen i Sandefjord Open. Så vi skal snakke med han om trening, hvordan han trener, kosthold og livet generelt. Så håper dere liker episoden, og husk å følge oss. Forresten, en liten ting til. Hadde satt stor pris på om dere gikk inn på, eller dere som hører på Apple Podcast, og gi oss en rating der, en omtale. Gjerne en liten omtale, men i hvert fall en rating med 5 stjerner selvfølgelig. Tusen takk for det. Anyways, kos dere med episoden. Da sier jeg velkommen til Stian Solgård. Jo, takk for det. Takk for at jeg fikk komme. Bare hyggelig. Måtte jo nesten det da. Jeg har sett du legger ut bilder her, og du er jo i knallformen. Takk for det. Plutselig så ble det en liten prep her. Så. Har du vært i form lenge nå? Ja, altså, det som er at i år så skulle jeg egentlig ikke gjøre så mye ut av det. Jeg skulle bare henge sympati-dietere, om du vil kalle det det, med Trude da, som skal stille samme år. Men også, jeg vet ikke, så har formen liksom holdt seg ganske bra off-season, og så jeg ikke noen grunn til å liksom legge på meg unødvendig mye fett da, skulle jeg si. Så. Det handler liksom ikke om at jeg har holdt noe særlig igjen, da. For jeg har spist bra med kalorier, men jeg har vel heller utnyttet det veldig godt, og har en kropp som... Jeg har ligget på et kalorioverskudd, der jeg føler at jeg har... At kroppen utnytter mest mulig, da. Jeg skjønner. Så det vil si at det overskuddet har ikke vært sånn alt for stort? Det har ikke vært noe sånn massiv bulk, liksom? Nei, altså... Jeg har jo gjort det tidligere, ligget på en 5-6 tusen kalorier overskudd off-season, og det har fungert greit det, altså. Men da har jeg merket at når jeg først skal på diet igjen, da, så har jeg en veldig mye lengre og tyngre diet. Men i år så var jeg jo egentlig litt sånn halvferdig med å konkurrere, så nå tenkte jeg at jeg bare ville se bra ut, på en måte, og frisk ut, og da så jeg liksom ikke vitsen med å superbulke, da. Nei, jeg ser den. Og det er jo ingen vits å legge på seg alt for mye fett heller, for det skal jo tross alt av en gang igjen. Det er helt sant. Og så har jeg konkurrert såpass mange ganger nå, så har jeg merket at kroppen min er mest effektiv rett etter en konkurranse, altså sånn i den rebound-fasen, da. Så det jeg har prøvd, da, det siste året, og så holde på den rebound-fasen så lenge som mulig. Og rett og slett holde kroppen effektiv, sånn at hver gang jeg spiser noe ekstra i forhold til det vanlige, så merker jeg det på trening, eller altså på en måte, jeg får det lille ekstra da. Skjønner. Før vi går videre, kan du bare ta en kjapp presentasjon av deg selv for dem som ikke vet hvem du er fra før? Ja,
Jeg heter Stian Kristoffer Solgaard. Kommer fra Karmøy, bor i Bergen. Har konkurrert i kroppsbygging nå i, siden 2016. Vært med på ja, en 3 konkurranser per sesong, cirka. Har vært på landslaget, stilt på nordisk i Sverige og litt sånn forskjellig. Ja, i fjor så vant jeg overall i Sandefjord Open og Oslo Grand Prix. Så ja, jobbet som ingeniør i mange år. Driver nå og jobber med trening faktisk. Så jeg er i bunn og grunn så er jeg egentlig det, ingeniør da, men så har jeg liksom gått over til å jobbe med trening nå. Skjønner. Ja, på du er egentlig ingeniør med å jobbe med trening nå. Hva med trening jobber du, som PT eller? Ja, litt begge deler. Jeg har et prosjekt gående liksom ved siden av, og så jobber jeg som personlig trener i SATS nå da. Ok. Yes. Du ble lei i ingeniørjobben, eller? Jeg ble dritlei av å sitte på kontor. Jeg ser den. Det er bedre å gjøre noe, man liker. Ja, det som var at jeg føler jeg har trent såpass lenge og vært i såpass mange forskjellige steder i livet. Jeg har jobbet som håndverker, vært offshore på plattform. Jeg har jobbet på verft og suttet på kontor i mange år, programmert. Suttet mye på data, så jeg føler også i tillegg til at jeg har trent som gym bro, skulle jeg si, en nybegynner. Og hatt skader jeg måtte trene rundt, og i tillegg så har jeg trent på ganske høyt nivå, vil jeg kalle det, med tanke på konkurranser og dietering og sånn. Mm. Da føler jeg at den kompetansen vil jeg bruke til et eller annet. Og det er derfor jeg følte at det å jobbe i treningsbransjen passer meg veldig godt, fordi jeg føler jeg kan hjelpe folk uansett hvor de måtte være da, i den prosessen. Om de sitter på kontor og har plager med det, så kjenner jeg til det. Om de er håndverkere og kjenner begrensninger på arbeid, så føler jeg kan hjelpe dem der. Eller om de har lyst til å stille og ta si, neste steg og bli den beste versjonen av seg selv, så kan jeg hjelpe dem med det. Eller om de bare vil komme i gang. Så jeg følte det yrket var veldig passende yrke for meg, og ikke minst at det er et relasjonsyrke. Da. Jeg er veldig glad i folk og prater med folk. Da er vi i gang. Da er vi i gang. Yes. Yes. Beklager, jeg vet ikke hva som skjedde her, men... Nei, ikke, det skal alltid være et eller annet. Nei, sånn er det. Sånn er det. Da skal vi se, hvor var vi hen? Du fortalte... Nei, snakket jo litt om hvorfor jeg har gått inn i treningsbransjen og gått vekk fra det å jobbe som... jeg har jobbet med maskiner og roboter da, i mange år. Mm. Og fant ut at jeg liker bedre å jobbe med mennesker. Ja, så derfor så valgte jeg å skifte yrke altså, i voksen alder. Det er ikke så mange som gjør det, mange som hever øynbrynene når jeg sier at jeg gikk fra en veldig god og trygg, sikker og godt betalt jobb til å på en måte gå til et provisjonsyrke. Da. Ja, ja, ikke sant. Men hvis det er noe man brenner for, så betyr det veldig mye. Ja, og det merkes, for det har gått ekstremt bra i den nye jobben. Det har gått helt sinnssykt bra faktisk. Mm. Og det er vel fordi jeg vil tro at jeg er god relasjonsbygger, og det at jeg på en måte, folk tror på det jeg sier da. At de ser at jeg virkelig vil hjelpe dem. Ja, ja sen er det jo så bare å se på deg selv da, eller se på bildene av deg. Så du vet hva du snakker om. Ja, det er jo en fordel da. Det er jo litt sånn som sjefen min sier, du er jo en vandrende reklameposter for deg selv, liksom. Så det. Ja, ja, ikke sant. Så det hjelper jo på, da. Mm. Du sa i sted at du debuterte i 2016. Ja, stemmer. Var det Classic Bodybuilding da første gangen? Ja, det var rett i Classic Bodybuilding. Rett til Ulverne. Rett til Ulverne. Ja, det var jo... stor drøm, og egentlig så skulle jeg konkurrere i Athletic Fitness. Jeg hadde trent mot Athletic Fitness i mange år. Mm. Så jeg hadde terpa på pull-upsen og dipsen og roingen, og alt liksom var ja, på on point. Og egentlig 4 uker før jeg skulle stille,
så fikk jeg beskjeden av min daværende coach Thomas Askeland om at jeg måtte rett og slett inn i Classic da. Han mente det passet min fysikk best. Så da fikk jeg hoppa et steg i den drømmen, skulle jeg si. For det var jo Classic bodybuilding som var målet, men jeg synes det var så, virket så langt vekke når jeg startet at så det var virkelig en drøm altså. Så da stilte jeg i Sandefjord Open. Hvordan gikk det da, første konkurranse? Da fikk jeg topp 6 plassering. Jeg fikk vel en femte plass, tror jeg. Så det var relativt bra. Det var jo en del flere som konkurrerte på den tiden der. Vi var jo ganske mange i klassene. Så det å bare det å komme til finalen var jo for meg helt uvirkelig. Det å få vise frem et friprogram. Nettopp. Jeg tror folk tar det litt for gitt i dag. Fordi det er ofte mindre enn 6 utøvere i bodybuilding-klassene, dessverre. Og før var det ikke sånn. Før var det en stor prestasjon å komme til finalen. Jeg husker det i, var det Oslo Grand Prix i 2007. Jeg stilte, og da i pluss 180 centimeter, da var det jo, det var 13 eller 14 stykker meg, ikke sant? Og på den tiden der så var det kun topp 5 som gikk til finalen. Det var ett eller to år der det var topp 5. Og jeg fikk sjette plass, jeg var rett utenfor finalen, fikk ikke vise friprogrammet, og det er så nedtur. Ja, uff. Per dags dato så har jeg aldri havnet utenfor topp 6. Jeg har vært ekstremt heldig der. For det har alltid vært litt sånn bøg, vært litt redd for at hvis du ikke kommer til finalen, så får du ikke vise friprogram. Og det er jo på en måte det som er det personlige touchet på hele alt du gjør da. Ja, så. Det er sant. Det er helt sant. Men jeg husker jo veldig godt den tiden der i 2007. Når jeg var veldig relativt fersk i trening, begynte å trene, har trent et par år, og satt og følte med på dere på, så liksom, dere er sånn profiler på iform.no, husker jeg. Ja. Jeg satt og leste slavisk, liksom alt dere skrev og gjorde, og hvordan dere spiste, trente, og kosttilskudd, og det var liksom... Kult! Nei, så jeg har alltid sagt det når folk spør meg, liksom, hvem er ditt største forbilde innen kroppsbygging og sånne ting, spør mange. Eller hvem ser du på som dine forbilder? Og jeg minner meg det at når jeg begynte å trene, så hadde jeg veldig mange norske forbilder. Jeg hadde ikke så mange, for jeg synes det der en Arnold og sånt, det var liksom så langt vekke. Men liksom de som var nære da, de som konkurrerte i Norge, det var de jeg på en måte så på som store forbilder da, eller sånn idoler for min del. Så det var jo sånne folk sånn som André Thesen da, som var fra Stavanger, det var jo rett borti bare en time fra der jeg bor. Thomas Askeland oppe i Bergen og Tommy Thorvildsen på den tiden og Jostein Nødegården og sånn. Så altså det var liksom litt nærere, så jeg har faktisk fått liksom lov til å møte alle, og det synes jeg er kult da. Hvor lenge har du trent? Sånn seriøst sett? Nå har jeg trent i 15 år. Jeg begynte i 2004-2005, noe sånt. 2005 var det vel. Siste året på ungdomsskolen. Da fikk vi, det var faren min som trente veldig mye, så han fikk lage et sånt treningsrom hjemme. Og da hang jo vi opp plakater og kjøpte inn på kosttilskudd og hang der nede og trente og fikk inn en boomblaster og fikk på mer og mer utstyr etter hvert. Til slutt så hadde vi jo nesten, nei, jeg vil ikke kalle det treningsstudio, men det nærmer seg noe da. Så da begynte vi der i kjelleren. Det var jo ikke så mye YouTube og sånt, så vi måtte liksom lære oss selv. Jeg har alltid vært veldig flink på skolen da. Jeg var veldig skolenerd, så jeg brukte det jeg hadde på den tiden, for jeg var veldig tunn. Så jeg brukte det jeg hadde, og det var hodet. Så jeg gikk rett på biblioteket som 14-åring. På Karmøy bibliotek. Det er ikke så mange 14-åringer som henger der, tror jeg.
Rett inn og lånte meg alle bøkene jeg kunne finne om trening, om ernæring, om skulle du si skjelettanatomi og ja, gudene vet. Og jeg lurer ennå fortsatt en dag i dag på hva hun bibliotekaren må ha tenkt når det kom en 14-åring i skateklær med alle disse bøkene her. Og satte meg ned og leste i ukesvis, altså alt jeg kunne få av informasjon om trening og kosthold. Sånn at når jeg på en måte virkelig kom i gang da, så visste jeg litt hva jeg holdt på med. Jeg var liksom ikke helt på bærtur da. Mm. Så det er sånn startet min treningskarriere da. Men du fikk lagt et greit grunnlag der da, for du fant måter å trene på som ikke sånn var alt for bro science da, kanskje? Ja, det som var at vi hadde jo ikke noe kabler og nedtrekk og sånt utstyr da, og beinpress og sånt, for det var jo ikke et gym. Vi hadde hantler, og vi hadde benkpresser og stenger, skulle du si, og litt sånt, og da brukte vi det. Så hvis vi skulle for eksempel trene rygg, så var det markløft, pull-ups, fremoverbøyd roing og enarms hantelroing, sant? Og kanskje litt T-bar row. Og da, og samme på bryst, det var benk, det var skråbenk, manualer, og det var flies. Og skulle du trene bein, så var det knebøy og utfall og sånt. Vi hadde ikke noen maskiner, og det tror jeg la et ekstremt godt grunnlag. Mm. Så, og så var jeg jo, som sagt, veldig tynn på den tiden der. Så det var jo det å få bygge mest mulig, fortest mulig, så jeg spiste jo som en helt. Kom resultatene fort, eller så du fort at det skjedde noe, eller? Ja, det som var at jeg hadde jo spilt fotball og håndball i mange år, og drevet med skating og litt sånn forskjellig. Så jeg vil ikke si jeg hadde en høy forbrenning, men jeg kunne spise mye mat da. Så jeg husker at jeg lå på rundt 5000 kalorier, og jeg var 1,80 høy, like høy som jeg nå, 1,81 er jeg vel nå. Jeg var 1,80 høy og veide 54 kilo, så jeg var kraftig undervektig da. Og du klarte å trykke i deg 5000 kalorier? Ja, jeg var syltynn. Men det som var at jeg har alltid hatt et spisehjerte da. Så jeg klarte å trykke i meg så mye kalorier fordi jeg brukte veldig mye shakes, altså sånn gainerer på den tiden der. Mm. Og da spedde jeg alltid på den gaineren. Jeg tok en gainer og blandet den sånn at det ble ca. 1000 kalorier i en. Og så hevde jeg opp i litt havregryn i tillegg, og så noen rå egg. Og så... Det var skikkelig sånn rocky. Ja. Yes. Hvor mye vekt klarte du å komme opp til da? Nei, jeg på det meste så veide jeg 106 kilo da. Så ja. Det var etter ca. 3 år. Men det var jo veldig mye, for jeg var jo veldig pløset på den tiden. Så det var jo ikke bare muskler, så jeg husker første dieten jeg gikk på, ordentlig diet, så gikk jeg ned 22 kilo. Å fy fader. Og det var jo skikkelig knekk, husker jeg. Ja. Ja, det er alltid mye mer enn hva man tror. Og i hvert fall første gangen. Nei, så jeg var jo litt sånn, men det som var at når jeg begynte å trene, så var egentlig målet mitt, var egentlig å bli, altså jeg elsket strongman på den tiden der. Jeg synes strongman var det kuleste av det kule, og Arild Haugen var jo bare et par år eldre enn meg, og rett bort i veien, sant? Så for meg var det liksom, det var det ultimata da. Men jeg fant fort ut at på en måte, for å komme meg dit, så måtte jeg gjøre ting som jeg ikke var komfortabel med, og da la jeg på en måte den drømmen på hullet. Mm. Så begynte jeg heller også å trene mot kroppsbygging. Jeg vil ikke si det som et andre valg, da, men jeg vil heller si at jeg fant lidenskapen i kroppsbygging, når jeg så hvordan jeg kunne forme kroppen min. Da. Mm. Jeg fant ut at jeg likte bedre å forme kroppen min enn å løfte tungt. At det var det jeg var interessert i, på en måte. Mm. Så. Og når i tid er dette da? Når kom det liksom kroppsbyggerinteressen? Det kom vel litt et par år, vil jeg si. At jeg hadde vel trent et par år,
trent veldig mot det å bli stark. Mm. Skulle løfte mye benk, skulle løfte mye mark og knebøy og sånne ting. Mm. Så plutselig så var det sånn, nei, det var mye gøyere på en måte å se alt jeg hadde gjort med kroppen min og tenkte på hva mer kan jeg få til, liksom. Og så var det liksom dette her at jeg satt meg et sånn hårete mål da, på den tiden her, veldig hårete, om å, at jeg en gang skulle konkurrere i kroppsbygging da. Og da husker jeg at jeg hadde sett et bilde av André Thesen, der han var i beste formen sikkert noensinne, og tenkte at hvis jeg noensinne klarer å komme der, da det er det sykeste, det mest ultimate jeg kan oppnå, liksom. Mm. Så, nei, så da startet det vel egentlig litt der da, vil jeg si, etter et par år. Så da var målet var da å konkurrere i bygging, rett og slett? Ja, jeg tørte jo aldri si det, for jeg er jo fra et veldig lite sted da. Det var ingen faktisk, jeg visste om en vel på hele, jeg er jo fra Karmøy, det var ca. 50 000 innbyggere. Mm. Kroppsbygging er ekstremt lite, det er mange som trener, det er veldig mange, altså, ja, på den tiden så var det vel ikke så mye treningsstudier, men det var veldig mange som trente da, veldig mange store folk på Karmøy. Så det var liksom absolutt miljø for trening, men ikke for kroppsbygging og konkurranser. Så jeg visste vel om en annen som hadde gjort det noensinne. Så når jeg på en måte sa det til meg selv at jeg skulle konkurrere, så tørte jeg aldri si det til noen andre. Jeg var livredd at folk skulle le av meg, liksom, at det var sånn, nei, det, hva du tror du er, liksom. Så, men jeg husker når jeg skulle begynne på treningssenter for første gang, da hadde jeg trent i 3 år hjemme i kjelleren, og følte at hvis jeg kom inn her nå, så er jeg sikkert den minste. Jeg må liksom virkelig føle meg bra når jeg kom inn. Når jeg kom inn der, så var jeg sikkert den største 17-åringen jeg hadde sett noensinne. Så var det litt sånn, det er rart hva du gjør opp i hodet ditt, altså. Det... Ja, helt klart. Med tanke på treningen, la du, eller... Satte du selv opp treningsprogrammer og sånn, eller tok du hjelp av noen sånn da etter de første årene? Nei, jeg har alltid gjort alt selv egentlig, men jeg brukte jo det jeg hadde på en måte av lesestoff og kilder, skulle jeg si, altså sånn med tanke på ja, iform.no og sånn, altså jeg har jo så å si vokst opp med den siden der, altså jeg husker jeg hadde jo lest flere av de artiklene sikkert en 10-talls ganger, vet du. Hvordan får jeg deg nok proteiner, sant? Ja. Benkprogram på 12 uker, sant? Det var jo mye sånn prøving og feiling. Jeg tror at alle med hånda på hjertet fra min generasjon kan si at de har trent 5x5 powerbuilding, i hvert fall et par ganger. Så det var jo mye sånt inspirert da, også med litt personlig touch. Så, men det var mye, jeg trente alltid selv da. Eller jeg hadde jo kompiser med meg sånn, men det var alltid på en måte jeg som satt opp mine egne programmer, tok liksom aldri noe hjelp da. Mm. Før jeg flyttet til Bergen da, men det var jo mange år etterpå. Og det gjør du fortsatt, du har fortsatt ditt eget opplegg som du kjører, du tar ikke hjelp av noen? Nei, altså når jeg flyttet til Bergen så møtte jeg jo Thomas Askeland på gymmet, og det var jo helt innsikt å se, altså det var en legende i mine øyne, altså Thomas Askeland, det var jo liksom uvirkelig å se han, så jeg husker jeg fikk møte han, og han sa liksom at han drev team, og han kunne hjelpe meg med å komme an på scenen og sånt, så var det han som styrte treningen og kosten min i det var vel et par år, faktisk, 2 år, og da levde jeg slavisk etter det, altså, jeg spiste alt som stod på planen i 2 år, og jeg hadde ikke ett eneste unntak. Det var ikke en rep mindre enn det som stod på programmet. Jeg følte liksom punkt og prikke, og jeg var liksom sånn, jeg følte når han har brukt så mye tid på å måtte sette det opp, så følte jeg måtte gjøre det 100%. Og det var kjempebra. Samarbeidet vårt funket dritbra. Vi oppnådde mye sammen. Konkurrerte i 2016 for Team Bodytech, og konkurrerte i 2017, når man reiste på nordisk og sånt. Så han hjalp meg veldig mye med å komme i gang her i crossfit-karrieren. Men da hadde jeg allerede trent i over 10 år, liksom. Første gang jeg tok kontakt med en coach.
Så for meg var terskelen ganske høy for å på en måte ta imot hjelp. Mm. Og så gikk jeg over til Kaliber Gym i fjor, Kaliber FKK. Da hadde jeg Håvard Huse som coach og Mats Edvardsen. Og det var kjempebra samarbeid. Veldig gode venner av meg på forhånd da. Så vi hadde det en helt kanonsesong i fjor. Mens i år så styrer jeg alt selv da. Så nå er det diett og trening og alt på egen hånd. Men så har jeg, altså det er jo litt sånn, jeg føler at når du er i dette gamet, og du har vært her litt så lenge som jeg føler jeg har vært da, så kjenner du så mange da, så mange rundt deg som på en måte kan hjelpe deg. Så du er aldri helt, du er aldri helt alene uansett. Så jeg har jo en veldig god kompis, Jarl og Bjarmeland, som jeg har konkurrert med noen sesonger nå, og vi hjelper jo hverandre veldig mye med posering. Og så har jeg André Thesen nå, som er sponsoren min da, som følger litt med meg, og så har jeg jo så klart Kaliber Gym og Kaliber FKK i ryggen. Så selv om de ikke direkte coacher meg, så er jeg jo en del av teamet og får den backingen jeg trenger. Ja, ikke sant. Og sen, så er just det at man kan få litt, man får litt tips her og der, og så velger man selv ut vad man vil høre på, vad man føler funker for en selv, ikke sant? Helt sant. Og det var litt sånn som André Thesen sa til meg denne sesongen da. For jeg var litt i tvil på om jeg skulle konkurrere igjen, så sa han til meg at du vet best, sånn, nå har du konkurrert såpass mange ganger, du vet best hva som er best for deg. Du vet hvordan kroppen din reagerer på mat og trening og alt dette her. Så han sa liksom litt sånn, you do you, altså, prøv å gjøre det selv, liksom. Fordi det er ingen som kan på en måte coache deg bedre enn du kan coache deg selv. Men det er greit å ha noe et ekstra sett med øyne som følger med deg, da. Og det er jo lett, som kanskje alle som stiller vet, at det er lett å bli blind på seg selv. Oh yes. Så, men jeg har alltid vært min største kritiker selv, da. Så jeg skulle ikke si jeg har vært kjent både i arbeidssammenheng, altså som ingeniør, for å ha veldig kritisk blikk på ting, da. Jeg er veldig, jeg vil ikke si jeg er skeptisk, men jeg er veldig, veldig, jeg setter alltid spørsmål ved alt da. Og hva kan gjøres bedre, liksom. Så det gjør jeg jo med meg selv hele tiden. Så det er derfor jeg føler at, jeg trenger ikke flere på en måte, jeg trenger ikke at det kommer så mange kritiske, det er bedre å bare ha ett sett da. Ja, jeg skjønner. Sånn, i forhold til treninger, hvordan ser den ut nå, eller hvordan ser treningsprogrammet ditt ut som du kjører nå? Nei, altså, nå trener jeg veldig mye sånn, hva skal du kalle det? Jeg vil kalle det weak point training da. Altså at jeg fokuserer veldig mye på svakheter med fysikken. Og det er jo, skulle jeg si, det der vil være mest av i programmet, altså mest fokus på. At jeg trener rett og slett med fokusområder. Men for før så har jeg vært litt sånn, blitt litt sånn blind på akkurat dette her med at ja, men du må trene alt så og så mange ganger i uke og alt dette her. Men jeg har funnet ut det at over tid, at hvis du skal bli bedre på noe, så må du gjøre det ofte. Så det holder ikke med at liksom, du får nok skuldre gjennom gjennom brysttrening og sånne ting. For det var jo sånt jeg leste og trodde på før da. Så nå er det liksom sånn, det at jeg har fokuspunkter hele tiden. Og så deler jeg opp treningen sånn at jeg trener minst hver muskelgruppe to ganger i uka. Men fokusområdene kan jeg trene både 3 og 4 ganger i uka. Åja. Men så er jeg jo litt sånn fokusert på at det, jeg føler folk er litt sånn at på søndagen så nullstiller de kroppen, sant? Altså, at da begynner det blanke ark og ny uke og alt det der, men kroppen vår vet ikke at det er 7 dager i uka, så jeg tenker heller periode, altså sånn mesosyklus, at jeg på en måte trener i sykluser, så om på en måte ei økt, hvis det ikke blir 2 ryggøkter på 7 dager, så blir det jo 2 ryggøkter for eksempel på 8 dager. Så hvis jeg tenker litt sånn heller, det er ikke noe magisk som skjer på søndagen at bang, nå er kroppen nullstilt, nå starter alt på ny, og
Helt nå stoppte utviklingen fordi du ikke fikk trent skuldre 3 ganger i uka, liksom. Nei, det er helt riktig. Men de muskelgrupper også, om du trener 3, 4, kanskje 5 ganger i uka, da er det veldig lite volym per gang. Ja, altså jeg har jo tunge dager der jeg kjører de direkte da, sant? For eksempel at jeg har en hel skulderdag. Men så har jeg kanskje skuldre med litt på brystdagen, og kanskje litt mer på ryggdagen, og så, ja, så blir det litt her og litt der da. Det er jo dette her med at det er jo total volym over tid som teller, men også dette her med frekvensen du treffer ting på da, og restitusjonstid. Og jeg merker det at jo bedre trent du blir, jo kortere blir jo den restitusjonstiden da. I fjor fikk jeg mye litt sånn sjokk når jeg liksom skulle på diett og skulle trene beinet 5 ganger i uka. Jeg synes jo det var helt sykt, egentlig. Det var mer enn nok med en leg, det synes jeg. Men jeg merker det at det tålte beinet helt fint. Alt handler om intensiteten på hver økt og hvor stort totalvolumet er da. Mm. Så hvis du har noen sett her og der innimellom, så er det ikke det som er avgjørende, føler jeg. Det er liksom totalvolumet over tid. Mm. Så jeg har fokusert litt på det. Så det gjør ingenting om du for eksempel, det var sånn som Håvard Huse i fjor satt opp et program til meg, så hadde jeg biceps 2 dager på rad. Jeg synes det var ekstremt rart da, men han sa, det gjør jo ingenting det. Altså, du klarer fint det. Altså, alt handler om hvor mye du løfter og intensiteten da. Mm. Hvor stort ligger volymet på de forskjellige muskelgruppene da over la oss si en uke da? Nei, altså, jeg så jo nå sist lå jo opp mot 40 set på skuldre da. Så det var helt ekstremt. Så det har jeg jo måttet nedjustere litt, fordi jeg merket jo at det gikk rett og slett litt feil vei da. Og jeg merket meg en gang at jeg på en måte gikk litt ned på volym igjen da, og økte intensiteten litt, så kom det seg faktisk. Men jeg merker at jeg ligger ganske høyt på volymet, at jeg ligger på rundt 30 set på de fleste muskelgrupper, utenom armer og sånt da, og mage. Ja. Så det er liksom bryst er veldig nedprioritert da, men det er rygg og skuldre spesielt da, og bein. Det er liksom det jeg har jobbet veldig mye med da, og det er det jeg har mest sett å hente i programmet. Altså, jeg er jo veldig fan av det å ha, altså jeg føler ikke heller at du må ha et sånt, jeg sverger ikke til volymtrening. Jeg var jo veldig high intensity training inspirert da, før. Jeg hadde en kompis som hadde vært mye nede i Birmingham og trent med Dorian Yates. Og han faktisk jobbet litt foran da, nede på Temple Gym. Og han tok jo med seg alt han hadde lært hjem til oss på Karmøy, og vi altså sykte til oss alt vi kunne få av kunnskap. Så jeg trente high intensity training i mange år, der jeg bare lå på 2-3 set på hver muskelgruppe i uka med sinnssyk belastning. Og det er jo noe som jeg tar med meg igjen nå da. Mm. Så jeg kan finne på å gjøre noe sånt da, noe sånn sprell på trening. Plutselig bare kjøre et set som er bare helt uten en annen verden, og så ødelagt i 3 dager. Ja, ikke sant. For den volymtreningen du har nå, der det er sånn cirka da, la oss si 30 set, da går du ikke til failure på noen sett, eller? Jeg prøver, altså jeg strekker meg alltid etter failure da. Men det er jo sånn, hva er failure egentlig? Altså sånn, det folk ser så forskjellig på failure. Altså noen ser på failure som når de begynner å få vondt, eller når de begynner å på en måte, sånn at de ikke klarer mer da. Og så er det noen som ser på failure når du på en måte har kommet forbi det punktet og får litt hjelp da. Altså når du på en måte har strekt deg over den grensen da. Mm. Så jeg føler jo at total failure, total utmattelse er litt sånn som Dorian Yates sier. Det er når du på en måte har utslitt deg i alle fasene av et løft da. At du kunne ikke holdt igjen en eneste kilo. Du kunne ikke fått hjelp til å klare en eneste set rett mer da. Mm. Så jeg trener til failure der jeg ikke klarer mer da. På nesten hvert eneste set. Men det er ikke i mine øyne helt total failure.
Altså. Nei. Men du klarer altså ikke å fullføre en ordentlig rep, så å si? Nei, jeg klarer ikke en rep til. Det gjør jeg ikke. Jeg er veldig sjelden jeg trener med reps i reserve, altså. Det var kanskje noe jeg burde vært flinkere på, men jeg, med tanke på volymtrening, men jeg er veldig glad i å pushe grenser, da, og liksom det også ta helt til det på en måte bristepunktet. Så det kan vel treningspartnerne mine opp gjennom tiden skrive under på, da. Ja. Det er jo ingenting som slår en sånn beinøkt, der du ligger rett ut etterpå, liksom. Ja, det er helt fantastisk, synes jeg. Da har du virkelig gjort jobben. Og det var litt sånn som han Espen Arnsen i AFPT sa når jeg studerte det, at det, liksom, det er mange veier til det å trene og bygge muskulatur og sånt, men hvis du trener til failure, så er du sikker på at det noe skjer, da. Altså, da får du et eller annet ut av det. Så, men jeg sier jo ikke at folk skal gå og klikke helt på gymmet og gjøre sånn som jeg gjør det, men jeg har funnet min greie, da, ja, som funker for meg. Så. Men har du prøvd noen gang å la det være flere reps i reserve? Litt når jeg drev med styrketrening, altså direkte styrketrening, når jeg skulle prøve meg på tunge løft, da måtte jeg jo gjøre litt sånt. Mm. Men jeg vet ikke, det tiltaler aldri helt til meg. Jeg har alltid vært litt sånn som like og på en måte pushet meg til det ikke går lenger. Det var litt samme som sånn når jeg spilte fotball og håndball. Altså, jeg løpte til det ikke gikk an å løpe mer. Altså, det var alltid vært litt sånn, da. Glad i det. Ja. Det er liksom litt sånn jeg er bygd opp, føler jeg. Så. Du har rette mindsetet til å holde på med dette, i hvert fall. Det er liksom... Ja. Nei, så det er veldig... Ja, men det er jo, som jeg sier, det er en sikker indikator på at jeg har gjort jobben. Når jeg kommer til failure, når jeg ikke klarer mer på trening, da har jeg gjort jobben. Og før i tida så var jeg faktisk så dristig at jeg på ryggøkter, da pleide jeg også, helt på slutten så hadde jeg et set med pull-ups. Og hvis jeg klarte mer enn 6 pull-ups etter treningen, da hadde jeg ikke trent tungt nok. Så da justerte jeg på treningsprogrammet til neste uke. Jeg har hatt litt sånne rare ting opp igjennom, men jeg føler det har jo funket for meg, liksom. Så det... Ja, ja, helt klart, helt klart. Ja. Beintrening, hvordan ser den ut? Du har ordentlig bra bein. Ja, den er helt brutal, faktisk. Altså, de beintreningene mine, da er det... Nei, da er det ingenting igjen, altså. For der lar jeg aldri noen ting ligge igjen. Og det har alltid vært litt sånn. Litt av grunnen var jo at jeg visste aldri at jeg på en måte... Jeg har alltid trent bein, da. Og folk spør liksom, ja, hvordan har du fått sånne bein, og hva har du gjort? Hva er den magiske formelen, liksom? Men det har liksom aldri vært noe sånn spesielt, vil jeg si. Det som var at jeg veldig tidlig, når jeg begynte å trene, så neglisjerte jeg aldri bein. Altså, bein var alltid med, da. Altså, det mange gjør i dag når de begynner å trene, så trener de bryst og biceps og rygg og skuldre, sant? Og så neglisjerer de bein, sant? De tar kanskje noen set sånn på tampen her og der, og de har kanskje en beindag til og med, men det ender opp med at de tar biceps allikevel, sant? Men jeg gjorde aldri det, da. Jeg trente alltid bein opp gjennom årene, og etter hvert som jeg på en måte utviklet overkroppen, så fant jeg ut at beina tåler mye, mye mer. Og vi er faktisk lagt for å gå på beina. Så jeg merker jo det at beina våre tålte mye mer belastning. Så når jeg spør folk i dag, liksom, for de sier liksom, hvordan får jeg sånne bein? Liksom, hva gjør du? Hva er spesielt? Så spør jeg de, ja, hvordan trener du bein? Spør jeg. Så sier de, ja, de går inn, så tar de inn 3-4 set på knebøy, så tar de litt leg extension, kanskje litt beinpress. Og så tar de litt sånn lårkørl, 2-3 set, og så litt sånn legger på slutten. Sant? Og så er kanskje totalvolumet da fordelt på hele beina, altså på alle musklerne på beina, kanskje opp mot en 15-20 set maks. Mm. Og det er på hele beina, halve kroppen. Og så spør jeg hvor mange set de har på bryst, for eksempel. Og da har de kanskje 20 set bare på bryst. Så jeg ser dere ikke misbalansen, altså brystet i forhold til lårmuskulaturen er veldig liten, sant? Små muskler, eller skuldrene, for den saks skyld.
eller biceps jo, sant? De har liksom 15-20 sett bare på biceps, og så har de 4 sett på bakside lår. Det er akkurat samme muskel, begge musklerne er en bicepsmuskel, men den ene er 10 ganger så stor som den andre, og så får han en femtedel av belastningen. Så det var litt det da, at jeg på en måte alltid har fokusert på å belaste beina minst like mye som overkroppen. Kanskje til tider dobbelt så mye. Så. Og som jeg så har jo vært veldig sånn på og lest mye forskningsmetodikk på dette med å på en måte bruke vinkler når du trener bein. Altså sånn, det å forandre vinkel på hvordan du står og løfter og sånn. Og dette her med å utforske med å kjøre mye høyere reps-antall, litt sånn Tom Platz-inspirert trening. Altså som de finner på å bare kjøre 50 reps knebøy. Men også veldig tung trening, at jeg kjører ned i maksløft kanskje på en økt, liksom, der jeg kjører 3x3 for eksempel i knebøy eller frontbøy og sånn. Eller kjører German volume training på 10x10. Jeg liker liksom det å være litt over hele linjen og prøve, gjøre alt på en måte. At jeg tror ikke det finnes en oppskrift, men at du må finne de greia. Og for min del så er dette her med å kjøre bein og til total utmattelse med en blanding av alt da. Det som har funket for meg da. Mm. Akkurat det du sier nå, framförallt med høye reps og sånn, og da som vi snakker om det å kjøre til total utmattelse, det er det jeg føler også har funket helt klart best for meg. Nå er mine knær så fucka, så jeg kan ikke trene sånn lenger dessverre. Men jeg savner det. Det är för det är ingenting som är så vondt som att köra en 40-50 repper i böj eller något sånt där, inte sant? Ja. Oh. Bara det att psyka sig upp till det och göra det, och det gör så jävligt vondt, men känslan är bara så deilig. Ja. Och förr i tiden så hade jag något som jag kallade för, jag har alltid varit väldigt nöjd när jag lagar program, alltså allt är liksom punkter prickar där, men jag hade ett program som jag aldrig glömmer, som jag hade en egen beindag i uka. Jag hade 3 beindagar i uka. Den ene dagen, den kallade jag bara för rackdagen. För då var alla övningarna jag skulle göra på ben, det var i racken då. Så jag tänkte inte, alltså det var väldigt effektivt då, för det var lite så jag upptatt av när jag lagar program att det ska vara mest möjligt effektivt. Det ska inte vara så mycket surr till och från övningar och sånt. Jag gör mest möjligt övningar där jag är, så att jag kan gå vidare till nästa utan att tappa för mycket tid och. Så då hade jag en rackdag då. Och då hade jag, det var sån monstervolym på, körde 3 olika benställningar i knäböj med 7 set. Och så körde good mornings 5 set och strakmark 5 set och tåhev 5 set. Jag tror jag var uppe i nästan en 40 set bara där på den dagen liksom på ben. Det var helt grusomt, men då stod jag bara i racken hela, alltså hela den de 2 timmarna så att säga, så slapp jag liksom att gå så mycket veck därifrån. Det var liksom gøy, synes jeg, å på en måte utforske med sånne ting da. Og hvis jeg først skal i beinpresse nå, liksom, at jeg på en måte tar meg helt ut, at jeg ligger der og kjører mer enn bare 2-3 set, liksom. Det skal være sånn at når du reiser deg, så skjelver du litt. nettopp. Så. Hva var det jeg tenkte på? Fader, da spiste jeg opp det. Hva var det jeg skulle si? Du sier du liker å utforske forskjellige ting da. Men vil det si at du forandrer treningen fra gang til gang? At du litt sånn trener på impuls? Hva du har lyst til å kjøre den dagen? Nei, jeg har per dags dato mest sannsynlig kan telle på under en hånd trent på impuls. Alt jeg noensinne har gjort på treningssenter har vært planlagt. Jeg har aldri gjort noe som ikke har vært planlagt på forhånd. Jeg er ekstremt nøye når det kommer til planlegging. Okay. Det er kanskje med meg fra jobben jeg har hatt, og litt av det at jeg på en måte alltid har vært sånn på skolen nå. Jeg må planlegge alt da. Det kan du spørre samboeren min om, og alle kompisene mine, men jeg er helt ekstrem når det kommer på planlegging. Følge planer og sånt, men en gang noe går utenfor en plan, da er det kritisk altså. Så, nei, så jeg trener veldig sjelden på impuls, men jeg kan jo
jeg kan jo finne på å hive på altså at jeg plutselig kjører mye reps på slutten av et leg extension set eller et eller annet sånt. Jeg sitter der og jeg føler at jeg har litt sånn, jeg har en sånn avtale med samboeren min her da, at hvis jeg har en god dag på trening, hvis det er sånn skikkelig sånn, du har sånn good feeling, du kjenner alt går bra, da driter meg i tidsperspektiv og alt som finnes sånt, da er det bare gønner på. Og når jeg har sånne dager da, da kan det være at jeg tar en ekstra øvelse, eller at jeg bare tar ekstra, noen ekstra dropset eller noe sånt. Men utenom det så trener jeg aldri på impuls, da alt det som oftest nøye planlagt på forhånd. Så man kan säga att det är lite mer som autoregulering då, att du känner att du har orken och psyken är där och allt ligger till rätta, så kör du lite extra rätt och slett. Ja, och så är det liksom, hvis jeg for eksempel er på ett nytt gym då, för jag är extremt glad att resa runt på gym. Det är alltså inte alla som följer mig på Instagram sett. Jag har sett det. Jag har ju säkert, jag har tränat på alla gym i hela Bergen och säkert hela Oslo och allt som är. Jeg elsker å oppsøke nye gym. Jeg synes det er helt fantastisk. Uansett hva type gym, om det er et familiegym, eller om det er det hardeste bodybuilding-gymmet på jord, så digger jeg på en måte å oppsøke nye gym. Til og med hotellgymmer, liksom. Altså, alt bare det. Jeg føler alle gym har et eller annet å tilby, på en måte. Utenom det vanlige, da. Og da kan det være at jeg tar noe ekstra, eller at jeg får en liten justering på et eller annet i forhold til det vanlige programmet, da. Men det er aldri sånn at det går utover økt, og jeg gjør alltid det jeg hadde planlagt først, og så legger jeg heller til. Det er aldri sånn at jeg tar vekk. Det er ikke sånn at jeg har en kul nedtrekk der, derfor så skifter jeg ut den nedtrekken jeg egentlig skulle tatt med den da. Da gjør jeg begge deler heller. Så. Skjønner. Så. Loggfører du treningene? Skriver du ned alt du gjør? Absolutt alt. Jeg har i skuffen min, så har jeg bøkene helt fra tilbake når jeg begynte å trene i kjelleren hos pappa for 15 år siden. De har jeg enda. De har jeg tatt vare på. Der står alle øktene mine noensinne gjennomført. Så nå hvis jeg skal se på om 40 år, så skal jeg sitte og bla i det. Ja. Det er samme som Dorian Yates. Han har jo spart på alle loggbøker. Ja, stemmer. Nei, jeg begynte tidlig med det, og de ser de er så slitte og fulle i kaffeflekker og proteinshake, og, ja, men de ligger der, og de ligger i skuffer, og den boka jeg har i dag er, ja, hun ser jo sånt ut ennå nå, selv om hun bare er et år gammel, så nei, loggfører alle økter, og hvis jeg mot formodning har glemt boka mi, så skriver jeg det når jeg kommer hjem. Ja. Så, men det skjer veldig sjeldent at jeg glemmer den. Den er med like mye som telefon og lommabok. Ser du i loggboken før hver trening, og så prøver du å ta noen flere repper eller øke vekten litt? Eller? Ja, alltid. Det er alltid litt bedre enn sist. Men også dette her med, det er jo en motivasjon for av og til når det kan kjennes litt tungt, så kan du se tilbake. Men siste uke så løftet jeg jo mye mer, eller for 3 uker siden så løftet jeg mye mer. Så jeg lar alltid det på en måte hjelpe meg litt i øktene da. Med holde trykket oppe, rett og slett. Skjønner. For å gå til kosthold da, er du like metodisk regnet med? Ja, kanskje enda verre. Nei, det er helt drøyt, altså. Men det er litt sånn, så jeg begynte i såpass ung alder å spise på den måten. Så for meg å spise vanlig mat, sist jeg spiste vanlig mat, altså i hermetegn da, for det er jo vanlig mat, alt, men jeg mener, sist jeg spiste, hadde et vanlig norsk husmannskost, da gikk jeg i 9. klasse. Det er 15 år siden, liksom, så jeg har spist kylling og ris og sånt siden tidenes morgen, og det er liksom det som er vanlig for meg da. Ja. Så det er ikke det at jeg synes det er noe galt med annen mat, altså, men det er sånt jeg har. Altså, det er like vanlig for meg å spise kylling og ris som folk spiser skiva med ost. Og det har aldri vært annerledes. Så det kan jo heller ligge der, at det handler ikke om at jeg tror min mat er bedre enn noen andre sin, eller noe sånt. Det handler om at det er det som er vanlig for meg, da. Å havregryn til frokost, det er liksom, det har jo vært der i 15 år. Hvis jeg plutselig skulle begynt å spise noe annet, så hadde jeg følt det var rart. Så, nei, så det, jeg har alltid holdt den basen, da, men jeg har jo
eksperimentert litt opp igjennom. Off-season så er jeg glad I litt sånn if it fits your macros. Men nei, men jeg har aldri helt trodd på det prinsippet. Jeg veldig old school når det kommer til byggarkost, altså. Jeg liker å holde det simpelt. Jeg liker å holde det enkelt. Men en gang jeg prøver å gjøre noe annet, så blir det mye surr. Det blir mye, det blir for mye, rett og slett, for en gym bro. Så du spiser helst det samme hver dag? Ja, helst det samme hver dag. Litt sånn som bishene. Jeg spiser det samme hver dag. Ja, men det jeg er akkurat like rolig. Det er så enkelt, og så ja, mye enklere. Ja, det er noen som spør meg liksom sånn, ja, men altså, det finnes jo bedre ting du kan spise alt. Ja, det vet jeg liksom, men for min del så er det liksom, hvis jeg sier, det handler om tidseffektivitet, det handler om kostnad, det handler om at jeg hater å kaste mat. Det verste jeg vet på hele jord er å kaste mat. Så hvis jeg kjøper mye, mye forskjellig, så ender det opp med at et eller annet blir kastet. Hvis jeg kjøper bare det jeg skal ha, og bare det jeg trenger, så blir ingenting kastet. Jeg har ekstremt lite matsvinn. Og så jeg veldig glad I maten min. Altså, jeg spiser, jeg litt sånn som Jay Cutler sier, I don't eat for taste, I eat for function, liksom. Jeg spiser for å holde meg I livet. Mens jeg er verdens største matvrak når det kommer til god mat, da. Altså, aff I flaten, off-season, så kan jeg fint gå på restaurant 2-3 ganger I uka. Men det bare I tillegg til, da. Så jeg holder alltid basen. Det aldri sånn at jeg lar en pizza erstatte resten av måltidene mine en dag. Det skjer ikke da. Det blir heller I tillegg til, eller på en lørdagskveld eller noe sånt. Så. Ok. Så du spiser, eller du bytter aldri ut et rismåltid med kylling mot da for eksempel en pizza eller noe kinamat eller... Jo, jeg kan finne på det, men da igjen, så jeg sier, det veldig planlagt. Veldig sjeldent det skjer på impuls. Eller hvis jeg vet jeg skal ha en familiemiddag. Mm. Men jeg prøver å få det som I tillegg til. For det liksom, det jo litt sånn som jeg har merket at, jeg husker jeg før så hadde jeg veldig mye fokus på det der med cheat meals, og dette her med at jeg skulle spise ekstra. Men så endte det opp med at du spiste deg så styggmett på forskjellige ting, at du på en måte, når du regner på det, så, fordi det var jo litt uvant for kroppen nå å få en annen, helt annen type mat, sant? Du har spist kylling og ris I flere uker, plutselig så kommer det en heftig pizza, liksom, og masse smågodt og sånn. Og da merket jeg at jeg ble, sant, kroppen klikket totalt, og så endte det opp med at jeg klarte ikke så mye mer den kvelden, kanskje. Og når jeg regnet som kalorimessig, så var det ikke så ekstremt mye overskudd I forhold til det jeg egentlig skulle spist. Mm. Så da fant jeg ut at hvis jeg skal cheata, da, så det kalles I hermetegn, så må det alltid på en måte... Det må være I tillegg til, og mengdene må være tilpasset også. At det liksom, spiser du to bokser med Ben & Jerry's, så blir du mest sannsynlig litt sånn smådårlig, og så går det noen timer til neste måltid. Det meg da. Jeg ser ikke at alle sånn. Jeg har sett folk som spiser 28 bokser lett. Ikke sant. Teller du kalorier året rundt? Ja, det har jeg alltid gjort. Og så jeg litt sånn, Når du har trent så lenge og holdt på såpass lenge, så vet du jo alltid hva alt inneholder. Ja. Så hvis jeg får en tallerken med et eller annet hjemme hos mor og min, hvis jeg på familiemiddag, så vet jeg jo sånn cirka hva jeg trykker I trynet. Det ikke sånn at det en plutselig wow for meg at nå fikk jeg mye mer carbs enn jeg hadde trodd og sånne ting. For som ofte så vet vi jo at sant, kjøtt, proteiner og sånne ting, sant? Så jeg prøver jo alltid på en måte å ha en god fordeling av alt da. Mm. Samme med pizza og sånt, at du liksom har litt kjøtt på sånt, eller I hvert fall proteinkilder da. Så liksom, jeg har alltid telt kalorier da, og vært litt nøyen på det, men det er ikke fordi jeg føler jeg må, men det fordi jeg har lyst, jeg liker å ha kontroll, rett og slett. Ja, så bare, som du sier, ha kontroll da, at du får I deg nok, rett og slett. Mm, absolutt, og det med å på en måte vite at jeg alltid gjør det beste på en måte på kroppen min, så og liksom at det ikke blir for mye tankeløs spising, rett og slett. Og så det jeg sier, jeg unner meg fint mat her og der, altså jeg veldig glad som sagt I sjokolade og sushi og alt mulig sånn, men det ikke sånn at det kommer veldig sjeldent på impuls da. Mm.
Jeg vil aldri kaste kylling- og rismåltidet mitt som står klart, fordi jeg plutselig fikk lyst på noe annet. Så det er sånn, men det synes jeg har gjort det såpass lenge, det er blitt en vane. Det handler liksom ikke så mye om at jeg tror det jeg gjør er mye bedre enn det noen andre gjør. For det er bare, altså du kan fint klare deg med å spise helt vanlig husmannskost og telle kalorier og få det til å fungere, men det har aldri fungert for meg da. Derfor så gjør jeg det på min måte. Ja, og så føler jeg jo at jeg på en måte, kostholdet mitt er såpass, hva skal du kalle det, trimmer nå da, over år, mange år, at jeg føler at hver eneste kalori teller da, altså betyr et eller annet. Jeg vil ikke ha tomme kalorier i kosten, men det gir meg liksom ingenting. Mm. Så jeg utnytter hver eneste kalori jeg har i en plan, og det kan være derfor kroppen min har fungert såpass bra, og at formen min har vært såpass fin, at på en måte kroppen min utnytter maten, fordi det er mye ren mat, det er mye fokus på lett prosesserbar mat for kroppen, lett fordøyelig. Det er ikke så mye tung mat, så det tror jeg har hjulpet. Hvor mange gram protein spiser du per kilo kroppsvekt? Nei, jeg ligger vel på rundt 2,5-3 mellom der. Jeg har alltid ligget, altså før i tiden så lå jeg jo på 4 og 5, altså det var helt enorme mengder protein. Jeg var jo livredd for å ikke få inn mine proteiner. Ja, det var noe som jeg fant ut over årenes tidene, så var at proteiner, det får man nok, altså sånn, i hvert fall jeg da, hvis du ligger på rundt 2 og opp mot 3 da, så klarer du deg fint som kroppsbygger, altså. Det er ikke så mye vits, i hvert fall fant jeg ut for min del da, og så ligger jeg på mye høyere enn det. Da vil jeg heller ta ut de kaloriene der i karbohydrater og fett da. Ja, nettopp. Og det er det samme på diet og off-season, liksom, mengden protein du spiser, eller spiser du mer på konkurranseoppkjøring? Nei, jeg ligger helt likt. Ja. Det, jeg rører ikke proteininntaket på diet. Fett pleier å stå veldig stabilt. Det er bare karbohydratene jeg pleier å justere på. Mm. Så. Og hvor mye ligger du på med karben på off-season og diet? Nei, der varierer jeg litt, for jeg har kjørt litt forskjellige typer dieter, vil jeg si. Så jeg har kjørt dieter med mye høyere karbohydrater, og noen med mye lavere. Jeg har funnet ut at det å ligge høyt på karbon er bra for meg, så det å ligge på rundt 3 per kilo kroppsvekt da. Off-season? Ja, på diet. Ja, ja. Off-season kan jeg ligge mye høyere på karbohydratene. Men det er å få inn nok mat off-season, som er på en måte, jeg vil ikke si det er problemet, men det er rett og slett, det er litt sånn, jeg, Ole og Kristian Våga har snakket en del om dette her med å få i seg nok mat. Han sier jo ofte at det er det som på en måte skiller deg på toppen nå, på Olympia-nivå, rett og slett, er hvem klarer rett og slett å trykke i seg mest mat for å vokse. Og det merker jeg altså off-season at når du ligger på rundt 4,500 kalorier, 5,000 kalorier, så er det mye mat, altså. Og i hvert fall hvis det er karbohydrater, så er det mye mat. Så folk kan si hva de vil om det, altså, men jeg personlig, hvis du skal spise mye kalorier som karbohydrater, så er det mye. Som fett, derimot, så er det enkelt å få i seg mye mer, for det er jo så mye mer kalorier i fett, da. Mm. Ja, nei, alt over 4000 i ren mat, det er mye mat. Ja, det er ekstremt. Så, men før i tiden, når jeg var veldig ung, så var jeg var jo så klart opptatt av ren mat, men jeg var litt mer rundt i kantene når det kom til dette her med bruke gainer, shakes og sånne ting da. Nå har jeg ikke brukt en gainer, tror jeg, på 12 år, men da dreit jeg om det var tomme kalorier i kosten min. Nå er jeg så nøyen på at alle kaloriene på en måte skal komme fra et eller annet som er bra da. Og hvis du skal spise 150 gram havregryn og koke grøt på det på morgen, så det er mye mat, altså. Det er mye havregryn. Det er det. Du bruker jo et halvt år på å spise det opp, vet du. Ja. Hvor mange måltider per dag spiser du da? Jeg pleier å ligge på rundt 7, ja, kanskje 8 av season da. Ja. Så jeg er veldig høy måltidsfrekvens.
det handler ikke om små måltider og sånt heller, men det er litt sånn som jeg har alltid spist på den måten. Fungerer best på den måten. Så hvis jeg kan spise rundt hvert 2,5-3 timer, så er det som passer meg. Mm. Og det samme på diet? Samme antall måltider? Ja, helt likt. Mm. Det synes jeg holder det enkelt. Jeg gjør det enklest mulig for meg selv. Jeg vil ikke at diet og off-season skal være sånn totalt day and night. Liksom. Det skal ikke være en sånn at jeg endrer hele livssyklusen min bare fordi jeg skal på diet. Liksom. Det handler mer om kontroll. Det at hvis du har kontroll på det du spiser, og så er det kuttet i rette plassene, så går det av seg selv. Og det har jeg merket nå i år. Jeg har jo nesten ikke gjort endringer, og likevel så har det gått ekstremt bra da. På tross av at jeg på en måte har... Men jeg tror fordi jeg har ligget såpass stabilt såpass lenge, at bare en liten endring vil gi endring. Det er sånn som jeg lærer på skolen. Jeg har hatt veldig mye matematikk siden jeg er ingeniør da. At det liksom, hvis du endrer noe på ene siden av regnestykket, så endrer du noe på andre siden også. Sånn er det i kosten, føler jeg også. Altså, det er, hver gang du legger til en endring, så skjer det en endring. Men det er jo bare hvis regnestykket er stabilt og likt hele tiden. Så hvis det alltid er endringer, det er jo det mange gjør feil off-season, eller ikke feil, men i mine øyne feil da, at de har så svingende kosthold off-season, så lite kontroll på hva de spiser, at når de først begynner på diet, så bruker kroppen 2 måneder bare på å tune seg inn. Rett og slett bare finne ut hvor han skal ligge, rett og slett. Mm. Mens for meg, som på en måte holder det stabilt hele veien, så vet jeg at ok, hvis jeg kutter 400 kalorier her, så kommer det til å skje en endring. Altså, det er ikke sånn viss at det om at det skjer en endring. Det er liksom ikke vits å tro noe annet. Mm. Men sånn med tanke på den formen du er i nå, for jeg skulle vel si at du er et par, 3 uker ifra konkurranseform, hvis du kjører på litt. Ja, jeg målte meg faktisk i dag, så var jeg bare 1 kilo over senevekt, og jeg var i fjor da. Så det begynner å teite seg til da, men jeg er jo ikke der jeg vil være, og det er jo ganske mange uker igjen, så jeg føler jeg har god tid da. Så jeg har rett og slett, men jeg har hatt, nå har jeg drevet å refeede litt og spist litt ekstra, for jeg så at kroppen trengte det. Begynte å bli merket at det var litt trykk i kroppen. Du kunne se at det var sliten da, i muskulaturen. Det er jo litt det handler om, og der var Dorian Yates ekstremt god på dette med timer-dietten da, at han kom i form akkurat til konkurransen, eller kanskje 2 uker før, men han ville ikke være der nede så lenge, for da visste han at da blir fysikken din utslitt, rett og slett. Så jeg er veldig på dette her med timer, og i år så har jeg kanskje bommet litt med å komme litt for tidlig i form egentlig, til forhold til hva jeg ville da, men ja, du får heller bare kjøre litt opp og se hvordan det går, så. Men hvor høyt ligger du på kalorierna nå, eller har du ligget på kalorierna? Nå ligger jeg på 3250, ja. Så jeg ligger relativt høyt, altså. Ja, det gjør du da, det gjør du da. Hvor mye veier du nå? Nå veier jeg vel en 85,5. Ja. Så i fjor så var jeg 84,5 på scenen, så det er jeg ganske fornøyd med, altså. Ja. Ja, det er jo kjempebra. Ja, absolutt. Men så har jeg jo alltid hatt litt sånn sykt mål om at jeg skal ha striper i revet. Det er liksom optimale hvis jeg klarer å få striper i revet. Altså. Det å få en veldig markert sånn valnøttform på glutes, det er det mest optimale du kan oppnå på en scene, mener jeg. Ja. Så... Og det jeg merket i fjor, at jeg var ikke helt der, selv om jeg vant konkurransen og alt dette der, og formen var ut på klaget ellers, så var det dette, det plagte meg langt i at jeg fikk jo ikke de der stripene som jeg på en måte hadde gått inn for. Så det har jeg jobbet veldig hardt med i år. Ja, de er ikke langt unna nå i hvert fall. Nei, det nærmer seg. Det har aldri vært så nært. Så... Og du er litt... Du er liksom klar til å kjøre på litt hardere nå på slutten også, regner jeg med. Du, ja, absolutt. Du er ikke sliten eller noe sånt? Ingenting. Jeg har ikke, det er litt sånn fælt å si egentlig, men jeg har ikke følt jeg har vært på diet i år. Altså, det startet, som jeg sier, med en sympatidiet med damer, fordi hun skal konkurrere i høst. Jeg hadde ingen planer egentlig sånn sett om å konkurrere. Men så liksom er det et eller annet
så bara trigger i dig, sant? Så bara ja ja, kan ju se hur bra det kan bli liksom. Och sen när jag inte kände på något sånt att det gjorde ont eller att det sant, så tänkte jag, ja, varför inte? Så sen det gick så pass bra då rätt och slett och kände så pass bra, kände att kroppen min funkar. Det ska jag säga, jag känner kroppen är så effektiv så det går an att bli. Och alltid sagt det till folk för akkurat detta här med att hålla kroppen effektiv, det är därför jag och inte liker att gå så jäkligt upp i vekt off season, för jag känner mig en gång jag gör det så blir kroppen min så lite effektiv. Jag märker inte ändringarna. Jag märker inte, hvis jag spiser en extra pizza så märker jag det inte. Ikke nevne meg i hvert fall, men her om dagen så hadde jeg en refeed der jeg spiste 50% mer karbohydrater på en dag. Og dæven for en endring, altså, sant? Det var jo helt ekstremt. Altså, kroppen tente på alle plugger, og det er helt sykt å se hvor sensitiv kroppen blir. Da. Og det er der jeg merker, det er der jeg vil ligge, og det er der jeg helst vil ligge off-season nå. Det er at kroppen min merker endringer. Hvis jeg tar en ekstra cheat meal, så utnytter jeg den maksimalt. Det er ikke sånn at det bare, jeg gjorde det bare fordi jeg hadde lyst på noe godt, liksom. Jeg er helt enig med deg. Det er ingen vits å gå opp 10, 12, 15 kilo. Det er ikke det. Nei. Jeg merker at da blir bare dieten mye lengre og tyngre, og det bærer faktisk fysikken preg av, vet du hva? Husker første dieten min, da jobbet jeg offshore på plattform. Jeg gikk på skole, så jeg var ingeniør, og så skulle jeg stille. 4 uker før jeg skulle stille Sandefjord Open, så måtte jeg reise offshore på plattform i Barentshavet. Det var 19 minus, og ja, iskaldt, der kommer du ut med lavet. Og så skulle jeg jobbe 14 timer, altså nattskift, i 14 dager. Så jeg jobbet 14 timer hver dag. De har ikke mat på plattform, som kanskje mange tror. Det er ikke diettmat der. Du får ikke veie, du kan ikke stå og veie maten din på samme måte. Du vet ikke hvordan den er prosessert og lagt og noen ting. Så liksom lever på proteinshake og havregryn i de 2 ukene. Jeg var jo underskudd. Jeg hadde 2 timer cardio til dagen. Så jeg husker jeg sto opp midt på dagen da, for å jobbe nattskift. Sto opp midt på dagen, jeg gikk cardio i 1 time, så spiste jeg frokost, og så hadde jeg halvannen time styrketrening, så hadde jeg rundt 1 time med posering, eller kanskje en halvtime med posering, så hadde jeg en time til med cardio, så hadde jeg en time med lekser, for jeg gikk opp ingeniørlinjer på den tiden her, og så jobbet jeg i 14 timer, så jeg sov i snitt 4 timer. Men det er liksom, hvis jeg sier, altså, det er en helt sinnssyke periode i livet, så jeg tenkte at hvis jeg klarer det der, hvis jeg overgår det der, altså, da klarer jeg alt, og ingenting som er tungt etterpå, altså. Når jeg kom hjem fra den turen, da var det bare et par uker igjen til Sandefjord, og jeg lå på 1200 kalorier. Og det er farlig med lite for en bygger, altså. 1200? Ja, og jeg hadde 2 timer cardio til dagen, og det var så vidt jeg klarte å komme i form til Sandefjord Open og til Oslo Grand Prix. Men det gikk jo på et vis det jo. Men jeg tenkte, når jeg har vært der og jeg har gjort det, som jeg vil nesten påpeke som det tøffeste av det tøffe, det vanskeligste jeg noensinne har gjort, så føler jeg alle dieter etterpå har vært mye enklere da. For da har jeg vil aldri gå der igjen da. Og da måtte jeg ned, du husker jeg gikk ned over 20 kilo den dieten der. Det var sånn syk endring, men igjen, jeg følte meg ukomfortabel før jeg begynte på diet. Det var liksom ikke meg å være så stor off-season. Det har aldri vært meg. Jeg har alltid vært han som på en måte har vært godt trent, som folk bare kan se på og si, ja, det er han, han er godt trent, han trener vekter. Men nå var jeg plutselig godt til å nesten være litt tjukk, og det var ukomfortabel for meg da. Det synes jeg ikke var gøy i det hele tatt, men jeg måtte til for å på en måte komme for å bygge litt muskelmasse, men likevel så husker jeg den følelsen. Jeg har sagt til meg selv etter at jeg skal aldri gå der igjen. Jeg skal aldri bli så tung igjen. Jeg følte meg ikke bra. Det var tungt å gå i trapp. Ja, jeg vet akkurat hva du mener. Og jeg er likadan selv. Jeg føler meg ikke vel. Nei, jeg følte meg ikke vel. Altså, når folk, sånn som beste kompisen min, nå har jeg innsett til Thomas, han sa til meg
at du var jo feit, så det så ikke ut som du trente, du var feit. Du hadde rynker på magen utenpå liksom på fettet, men du var feit. Og det har bete seg fast i meg, altså det jeg vil aldri gå der igjen, for det var ukomfortabelt, synes jeg. Ja. Så, ja, det skjønner jeg. Det handler ikke om at jeg vil se ut sin beachbody hele året, tvert imot, men jeg vil på en måte, jeg fremmer en sunn livsstil, og vil jeg se sunn og frisk ut. Jeg vil se trent ut året rundt, ikke bare for meg selv, men for andre, for jeg vil vise at jeg driver med kroppsbygging, men en sunn idrett da. Jeg lider ikke, jeg har ikke vondt. Jeg ser bra ut, så han tar meg godt ut, og det er det jeg mener, så det er viktig for meg da. Ikke gå rundt som en plumbo, skulle jeg si, og liksom grunte på gymmet. Når folk nærmest tror det feiler noe, jeg tror. Det er ikke meg da. Så. Men jeg forstår at du må jo spise for å tygge for å bygge, som jeg sier. Så det er å finne balansen da. Ja, helt klart. Men 1200 kalorier, det høres helt jævlig ut. Ja, det var helt sinnssykt, og et par dager siden så skjønner jeg aldri hvorfor jeg la det så lavt, men det var ikke jeg som styrte kosten selv heller, men da husker jeg spiste 1 kilo torsk, spiste nærmest 1 kilo brokkoli, jeg hadde 30 gram havregryn til frokost, så hadde jeg bare pittelitt pulver, tror jeg litt BCAA, men det var vel det. Jeg har 1,2 kilo torsk hadde jeg, så det var jo... Og det er 70 kalorier i 100 gram torsk, så det var jo 840 kalorier da, i kjøtt. Og så var det, jeg hadde vel litt ris, 30 gram ris, tror jeg. Så det var rundt 1200 kalorier. Og det er sykt, for det er jo det damer vi spiser nå. Så, og hun er 50 kilo, liksom. Ja, ikke sant. Jeg var 90. Å, fy fader. Nei, så det skal jeg aldri igjen. Men det var en opplevelse. Jeg er glad for at jeg har gjort sånt. Fordi jeg har virkelig fått kjenne på hva det er å ha det tøft på diet. Ja, ikke sant. Jeg ser folk i dag som kutter 500 kalorier, og så må de, får de ikke lov å spise cheat meal, og så lider de på diet. De har det helt forferdelig. Og de bare klager og syter over hvor tøft og tungt og trøtte og slitne de er. Men jeg har alltid vært litt sånn at du har valgt dette selv. Du kan ikke klage på det. Det er... Og det skal gjøre litt vondt, men hvis du lider såpass mye for å komme der du skal, da har du kanskje valgt feil sport, mener jeg da. Du skal lide, men ikke sånn. Det skal ikke gå ut over livskvaliteten din og ta livsknisten din fra deg. Det er litt sånn, jeg ser at hver eneste måltid jeg spiser, vet jeg et skritt nærmere der jeg skal. Det motiverer meg. Det er hver treningsøkt, hver eneste skritt jeg går på møller og går cardio, det vet jeg at det er et skritt nærmere. Så i stedet for å tenke at det er tungt og vondt, og at jeg er trøtt og sliten, så lar jeg det motivere meg, jeg lar det på en måte. Jeg vet, så jeg sier at hver eneste skritt, da er det liksom et skritt i rett i retning da. Hvis du tenker sånn, så er det plutselig mye lysere, og for meg så er det jo dette, så jeg sier, jeg har et mål om å på en måte få strip og rev, og pushe kroppen til det ytterste, og da kan ikke jeg syte og synes det er vondt. Det er jo det kjekkeste jeg gjør i hele verden, er jo det jeg gjør nå. Det er å gå på diet. Det er å konkurrere. Så. Veldig kloke ord. Ja. Men hva er nå planen? Er det NM, eller blir det Arnold? Nei, vi får med å se da. Altså, jeg hadde jo, etter dieten i fjor, så hadde jeg vunnet Oslo Grand Prix, jeg hadde vunnet Sandefjord Open, jeg følte jeg hadde nådd toppen av alle isfjell noensinne. Jeg følte at nå var jeg helt ferdig i kroppsbygging. Jeg hadde kommet til det nivået der jeg hadde lyst til å komme. Jeg følte kroppen min var... Jeg hadde presset meg såpass hardt den dieten der, at jeg følte at nå trenger kroppen min lang tid av. Så jeg annonserte jo til alle og sa at vet du hva, jeg er ferdig med kroppsbygging som konkurranser da. Jeg vil heller på en måte gå på andre sider, være coach, kanskje hjelpe folk å komme dit jeg hadde kommet selv. Merke at det motiverte meg da, i starten. Og alltid være gøy og glad i å trene. Trening var det er det beste som finnes. Altså den tiden jeg har på trening, det er høydepunktet mitt hver eneste dag. Og jeg merket på slutten av dieten at jeg sluttet og liker å gå på trening, og da var det noe galt. Men det var nok bare diettåka, tror jeg. Altså, det var rett og slett bare dette med at
jeg lot det gå for mye inn på meg, og jeg lot det på en måte ødelegge noe bra, og det synes jeg ikke noe om da, men det hadde med andre ting i livet å gjøre også, tror jeg. Men uansett, så sa jeg jo at jeg var ferdig med kroppsbygging, at nå skal jeg bare være coach, jeg skal bare hjelpe andre, jeg skal ikke stille meg selv, jeg har nådd toppen, nådd det jeg vil. Så merket jeg etter et par måneder, jeg hadde trent, at jeg savnet dette med å ha noe å strekke meg etter da. For det er noe med det, altså når du er ferdig på skolen, så når jeg var ferdig på ingeniørstudiet, så sa jeg liksom at jeg skal fortsette å gjøre litt matte, og holde mattekunnskapene mine ved like og sånt. Men det blir ikke det samme. Du blir aldri så flink som når rett før en eksamen. Altså når du jobber ekstremt, når du har et mål, når noen nærmer seg, du har en frist, da jobber du så mye hardere. Hvis du melder deg på et maraton, så har du aldri løpt så mye som på en måte når det begynner å nærme seg det. Og det var det jeg savnet da, det at jeg trente litt sånn uten mål og mening. Jeg formet bare kroppen i eget bilde og syntes det var gøy alt dette, men jeg savnet det også på en måte å ha konkurranse å trene mot. At det, liksom, motivasjonen deretter falt litt da, rett og slett. Og da måtte jeg bare... Så var det kompisen min da, Jarl, som hadde konkurrert i Arnold Classic, Sør-Afrika, og det smittet jo litt over, så han syntes det var gøy. Og så var det damer som var veldig innstilt på at hun skulle konkurrere igjen. Og så kjente jeg på det da, at jeg har jo konkurrert i Norge nå, i mange år, og gjort det bra i flere konkurrenser der. Men jeg har lyst til å se, hvor langt kan jeg ta det liksom? Hvor langt kan jeg komme? Hva er liksom min beste... form ever, for jeg følte ikke at jeg leverte min beste form ever, jeg følte jeg leverte en bra form, men ikke det sier det beste noensinne, liksom. Og det var derfor jeg kjente liksom at nei, det er noe galt her, jeg må liksom ta grep, jeg må gjøre et eller annet. Og så har jo målet mitt alltid vært å se hvor langt kan jeg komme som naturlig kroppsbygger, hvor stor kan jeg bli naturlig, og kan jeg konkurrere med de største av de ikke største av de største, men de beste av de beste i min klasse da, i Europa for eksempel, eller kanskje i verden for den saks skyld, men er det mulig liksom? Og da tenkte jeg at, og jeg ble kjent med flere av de som hadde stilt i Arnold Classic det året i Europa, altså Arnold Classic Europe, og de pratet med deg, og de sa jo at du er jo på vårt nivå liksom, du må jo bare komme deg med og prøve deg, altså. Og det var liksom som de sa til meg, at de ser på meg på samme måten som jeg ser på deg da. Fordi jeg ser på deg liksom, oi, Salan er store, jeg kommer aldri til å komme på deres nivå. Så. Men så sa de til meg at, ja, men vi ser jo sånn på deg også liksom. Du er jo på et høyt nivå, du er jo stor, du har jo bein som bare er uten en verden liksom. Og liksom få sånne tilbakemeldinger fra sånne folk, da, det gjorde noe med meg da. Det gjorde at jeg har faktisk lyst til å se, kan jeg klare det liksom? Og går det ikke, så går det ikke, men da har jeg fått prøvd liksom. Så da ble Arnold Classic mitt mål. Det ble liksom the pinnacle. Og så får vi se, egentlig, om det holder. Jeg føler at jeg kunne bygge litt mer off-season i fjor, men ting tar tid når du har trent i 15 år. Altså. Da skal det mye til å endre fysikken sin drastisk. Men vi prøver nå. Så en gang for meg så var det umulig å stille kroppsbygging i det hele tatt. Ja, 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 ikke sant. Altså der jeg kom fra var det ikke vanlig. Når jeg sa det til folk, så lo folk. Og, altså folk lo bare jeg sa jeg trente, for jeg var så tynn. Altså det var helt urealistisk at jeg noensinne skulle bli kroppsbygger. Og at jeg skulle bli kroppsbygger naturlig, det var jo faen min tro på nissen. Altså sant? Og alle andre var jo, det var jo faen så mange som var større enn meg på gymmet der jeg kom fra, som kunne konkurrere og sånt, og som kunne gjøre det mye bedre enn meg. Og, sant? Det var litt sånn jentelov da. Men det er dette her med å alltid tro på deg selv da. Og liksom aldri gi opp, fordi det er din drøm da. Ingen kan ta den drømmen fra deg liksom. Du må bare eie det da. Du må eie den drømmen, og det gjorde jeg da. Altså jeg ga F-en i hva alle sa, og så bare kjørte på. Tenkte at jeg skal ikke vise alle andre at jeg har feil, jeg skal vise alle andre at jeg har rett på hva som er rett for meg da. Og det gjorde jeg da. Så jeg konkurrerte i kroppsbygging.
Og når jeg hadde konkurrert i kroppsbygging, så tenkte jeg at jeg vil prøve å bli en av de beste i kroppsbygging. Og når jeg følte jeg var blitt en av de beste, så ville jeg prøve å bli best. Og når jeg ble best i Norge på en måte i den sesongen, så følte jeg at okay, nå må jeg jo prøve meg mot det beste i Europa da, som neste mål. Så får vi se hvordan det går. Om jeg har satt meg et helt urealistisk mål, eller om det får man, ja, det vil tid å vise. Det blir veldig spennende å følge med på, altså. Ja, altså i forhold til Arnold Classic, som er hovedmålet mitt. Men nei, det er jo denne her koronaen, da. Det ser veldig mørkt ut med tanke på utreise. Og sånn som jeg fikk vite nå sist, så var det at hvis vi reiser til Arnold Classic i Sevilla i desember, så mister vi jul og får ikke, sant? Man kan ikke jobbe, du får ikke gått på gymmet når du kommer hjem og sånne ting. Og da merker jeg, og så er det et eller annet med å stille i en sånn drømmekonkurranse første gang, og så blir det en sånn, på en måte en halvveis versjon av sånn som han egentlig pleier å være da. Uten publikum og... Ja, ikke sant, ikke sant. Det er nesten litt sånn, hvem er den beste garasjebyggeren i Europa? Det blir nesten litt sånn følelse. Ja. Så, men det vet jeg ikke nå, det er lenge til desember. Så får vi se NM, der skal jo damer min stille uansett. Så vi får se hva det blir der. Det som er bøgen min er at jeg blir 30 den dagen. Så, og jeg har sinnssyke aldersangst da. Jeg er livredd for å finne opp. Bare vent til du blir 40, du. Ja, så jeg er litt sånn, jeg har helst lyst til å låse meg inne den dagen da. Jeg har ikke stått på en scene. Så, men vi får se. Det er litt ting som er på plass. Og, men damer skal til NM, uansett. Så jeg reiser til NM, uansett. Så får vi se om hvordan jeg føler meg, rett og slett. Men hovedmålet mitt er Arnold Classic, og har vært Arnold Classic nå, de siste årene da. Kult. Så. Ja, som sagt, det blir veldig spennende å følge med på. Jo. Vi har vært på i snart halvannen time her nå, så vi må nesten avslutte, for det blir en veldig lang episode. Jeg tror vi kunne sitte her og skravle til mange, mange timer til, så jeg får heller invitere deg inn på en ny episode fremover. Ja, det må du gjerne gjøre, altså. Vi får ta en etter Arnold Classic da, hvis det blir. Ja. Og så ser jeg de vel uansett videre frem på NM og mest sannsynlig flere steder. Så. Det gjør du helt garantert. Før vi avslutter, er det noe du har lyst til å si? Eller, og så er det fint om du sier hvor folk kan finne deg, om det er noen som har lyst til å få kontakt med deg. Ja, altså for det første så må jeg jo få si at jeg er super ydmyk og bære og glad for at jeg ble spurt til å være med på dette her. Det var jo, det er en stor, på en måte, en slags drøm for meg. Det er jo å være, nå er jeg en av de i-form-folkene som jeg så på for 15 år siden selv, som har fått vært med da. Og så kan jeg si at jeg er på Instagram, SS Solgaard heter jeg der. Det er egentlig bare Instagram jeg er aktiv på når det kommer til kroppsbygging. Facebooken, den forbeholder privat og sånn. Snapchat og sånne ting, men det er Instagramen, SS Solgaard. Holder til i Bergen, ja. Så hvis noen er der og innom en sats, så uansett hva sats du trener på, så kommer jeg mest sannsynlig innom en eller annen gang, da, for jeg skifter jo gym annen hver dag. Så det... kjempe. Så nei, tusen takk for at du inviterte meg med på dette. Det var gøy. Det er jeg som sier takk. Jeg håper at folk synes det er interessant å høre litt om min historie i denne konkurransebransjen. Det tror jeg helt garantert. Ikke legg på nå når vi har avsluttet, så tar vi og snakker litt til. Yes. Men da sier jeg tusen takk til deg, Stian. Jo, takk for at jeg fikk komme.